Da skal vi ha Øystein Dørum opp på podiet. Du, jeg kommer med vann etterpå. Kom heller rett opp hit, så tar vi introduksjonen nå. For da vi hadde dette temaet, Dørum, i februar, så inviterte vi deg til å komme, og da kunne du ikke komme. Nei. Så da sa jeg bare med en gang, men da kommer du tilbake i september, og det svarte du ja på med en gang. Og på det halvåret som er gått siden da, så vil jeg si at hva skal jeg si, bevisstheten rundt klimaendringen, men også alvoret, har seget litt mer inn, sånn som jeg oppfatter det, i det norske folk. Og det skyldes jo både de siste spesialrapportene til FNs klimapanel, og senest så kom det jo en i går som forteller at dette med for eksempel havnivåstigning, at havet vil fortsette å stige med uforminsket styrke i mange hundre år. Altså det er jo ikke småtteri det man snakker om her. Sånn at det er i hvert fall min oppfatning at det har skjedd noe på et halvt år. Og da kan man jo kanskje se for seg at det er ikke så rart at en del ungdommer er redde. Og du, Øystein Dørum, du skal se på dette med økonomien knyttet til alle de problemstillingene her. Og først og fremst økonomi knyttet til oljenæringer som sådan. Og du er jo sjeføkonom i NHO, og der har du ansvar for det samfunnsøkonomiske analyse her under skatt. NHO er jo den største interesseorganisasjonen for de som på en måte skaper arbeidsplassen, egentlig, hvis man kan si det sånn. Ja. Så det er jo ikke noe sånn, hva skal jeg si, det er jo ikke noe liten jobb som ligger foran dere heller. Fordi man skal få på plass veldig mye mer verdiskaping. Og du har også vært sjeføkonom veldig lenge i bank, i Den Norske Bank. Og så har du jobbet da også som i Finansdepartementets økonomiavdeling. Så du har mye å fortelle og mye å trekke på. Og du skal da belyse. Hvordan vil oljas betydning for norsk økonomi være de neste 5, 10, 20 og 30 årene? Hvilke scenarier og analyser legger vi til grunn når vi regner på dette? Og i takt med at oljenæringen gradvis vil få mindre betydning for norsk økonomi, hvordan møter vi behovet for ny verdiskaping og nye og produktive og bærekraftige jobber? Så vær så god, ordet er ditt. No less, for å si det sånn. Det blonde håret avslører at jeg har jo litt erfaring fra forskjellige steder. Hjertelig takk for invitasjonen. Jeg skal starte med å si det man aldri skal si når man skal holde et foredrag, og det er jo for det første at noe av dette er faglig bortebane for meg. Og jeg representerer en organisasjon som fortsatt leter etter gode eller fullgode løsninger på relativt komplekse spørsmål. Sånn at dette blir, om ikke famlende, så må det i hvert fall være en tentativ inngang til dette. Og jeg skal for ordens skyld, så skal jeg starte med å slå inn en åpen dør, som jeg tror de fleste i salen er klar over. Vi må i hvert fall 4 millioner år tilbake i tid for å finne høyere CO2-konsentrasjon i atmosfæren enn det vi har nå. Vi har rekordhøye temperaturer, og de stiger jevnt og trutt og raskere enn tidligere. Vi ser allerede mange eksempler, noen nevnte avisen er full av dem både i dag og i går, på at klimaendringene er her allerede. Og det forjævlige å tenke på er at vi fortsatt pumper mer enn 30 gigatonn CO2 ut i atmosfæren, slik at det vi har sett til nå kommer uansett ikke til å være mer enn en begynnelse. Vi kommer til å se mer. Og i lys av det, så blir i hvert fall jeg mildt provosert av menn på min alder og enda eldre som går i rette med ungdommer som fortsatt skal være her når vi har passert midten av dette hundreåret og utover i dette hundreåret, mens de selv med statistisk sannsynlighet er borte og skal ikke bære kostnadene ved dette. Det vi er vitne til, det er det jeg ofte kaller velstandens pris. Vi har bak oss en formidabel økonomisk vekst. På to generasjoner så har globalt BNP per innbygger blitt om lag tredoblet. Parallelt har de globale CO2-utslippene også blitt tredoblet. Vi var her, hadde økt en del allerede i 65. Nå er vi her, altså på 30 gigatonn pluss. Det er gjort mange forsøk på å si hva som må til for å
unngå mer enn 2 graders oppvarming og helst begrense det til 1,5 grads oppvarming. Dette et sett av baner. Det foreligger hundrevis av slike baner, alle usikre, alle med ulike forventninger om teknologisk utvikling og så videre. Noen av de som ligger høyest typisk baner som som forutsetter en eller annen form for CO2-binding, CCS eller teknologier som fortsatt bare på papiret, hente CO2 ut av atmosfæren. Det som Greta Thunberg blant annet var innom i sitt innlegg i FN. Men liksom kortversjonen her at vi skal gå fra vekst og relativt snart til tverrvending. Og den utfordringen kan for så vidt splittes i, eller legge til noe før jeg går løs på det. Og det ene at skal vi nå 1,5-gradsmålet, så må vi ha nullutslipp i 2045, sier FNs klimapanel. Det ikke 1,5-gradsmålet med 100% sikkerhet, så hvis jeg husker riktig, så det med 50% sannsynlighet. Så du nullutslipp vil med en viss sannsynlighet også gi mer enn 1,5-grads oppvarming. EU-kommisjonen har en nullutslippsvisjon i 2050, og for ordens skyld, den har også de nordiske industriforeningene eller arbeidsgiverforeningene her i befattelig.no sluttet seg til. Så vår visjon også nullutslipp i 2050. Har vi politikken som skal til for å komme dit? Nei, det har vi ikke. Men det må da også være en ambisjon for oss at vi skal gjøre det vi kan for å komme dit, og kanskje også lenger. Og så sier jeg ambisjonen, eller utfordringen på en måte todelt. Her har jeg tatt med noen ferske beregninger fra DNV. Igjen, det mange slike. DNV sitter ikke på fasit. Dette deres best case-scenario. Så de legger inn en befolkningsvekst på ca. 1%. De legger inn en BNP-vekst på 2,5%, altså ca. 1,5% per capita. Og hvis vi hadde videreført historien, så hadde vi da kanskje tenkt 1,5% årlig vekst i CO2-utslippene også. Så det ene som må til, og så har de en utvikling i energietterspørselen her, som relativt flat. Og så har de energirelaterte CO2-utslipp her, som går noe ned, men ikke nok til å nå nullutslippsambisjonen. Så hvis denne banen blir en realitet, så må det teknologi inn som binder CO2 på en eller annen måte. Men utfordringen vår, det todelt. Det ene at vi må frikoble BNP-vekst fra energiforbruk, og så må vi avkarbonisere energibruken, altså gjøre energibruken renere. Og begge deler for en formidabel utforming. Så kan man si at noe får vi en viss forstand gratis, fordi vi blir eldre, vi blir gradvis mer tjenestetunge, og tjenester fordrer mindre energi, med noen unntak, enn vareproduksjon. Men det likevel en formidabel utfordring. Og for å gå tilbake til den her, så kan man for så vidt kvittere ut at det ikke vår del problemene er størst. Det ikke vår del av verden problemene, eller per capita, ja. Men i vår del av verden så har CO2-utslippene toppet ut. Det nye land som står for denne veksten, nye land som har høyere vareproduksjon. Delvis så står de for veksten fordi vi har flyttet en del av vår skitne industri til de landene, og delvis så det et helt annet sted i utviklingsløpet. Og det illustrerer et annet vesentlig poeng. Det enkelt, nok så enkelt, å si til en gjennomsnittsborger i Norge at du har det godt nok. Det atskillig verre å si til en inder at vi skal ikke ha barnedødeligheten lenger ned, vi skal ikke ha levealderen lenger opp, vi skal ikke ha utdanningsnivået lenger opp, fordi vi må stoppe den økonomiske veksten. Det krevende å få til. Så det det ene. Og i forlengelsen av daden, jeg skal si en bitte liten ting til, og den jo ikke synlig på figuren, og det jo at Norge står for ca. 0,1% av verdens totale utslipp. Så
ingen utslipp I Norge, og nå spissformulerer jeg, og sikkert uten kemisk eller biologisk holdbarhet, men liksom null utslipp I Norge, det forskjellen på 2 graders oppvarming og 1,98 graders oppvarming. Det pianøtter, men det illustrerer også det vi står overfor, som økonomene ofte kaller allmenningens tragedie. Hvorfor skal jeg gjøre noe når det betyr så innmari lite for det store bildet hva jeg gjør? Så til denne andre frikoblingen, altså vi må få karbonen ut av energien, altså der går det riktig vei. Bloomberg viser til kostnadskutt på solkraft på 85%, på vindkraft på 49% over mindre enn en 10-årsperiode. Det ingen grunn til å tro at ingeniørene ferdige med å utvikle bedre, mer effektive vindmøller, bedre, mer effektive solceller og bedre og mer effektive batterier. Det ligger selvfølgelig inne når DNV lager sine beregninger. De forutsetter fortsatt dramatisk kostnadsreduksjon. Og når de kommer til 2050, igjen, dette ikke fasit, det deres best guess, andre guesses, så utgjør solkraft og vindkraft 63% av energimiksen, og fossil nede på 18%. Beste gjetning ut fra dagens politikk, eller forventet politikk og forventet teknologi. Før jeg går løs på, jeg har vært innom tema allerede, men liksom, før jeg går løs på hvordan få det til, så det verdt å liksom stoppe opp et sekund her, ved den overskriften, og igjen så slår jeg inn noen åpne dører, tror jeg. Men vi lever I en verden hvor ulikhetene har økt. Det illustrert I figuren til venstre, litt kryptisk kanskje. Mange mener nok at alle grafene mine griste, ikke bare de første. Men mørkeblå linja viser utviklingen I verdiskapingen. Mellomblå linja viser utviklingen I gjennomsnittslønna. Rød linja viser utviklingen I medianlønna. Medianlønnen den lønnen som tilfaller den personen som ligger midt i fordelingen med halvparten på hver side. Og gapet mellom disse to forteller oss at kapitaleieren har fått en større del av verdiskapingen de siste 20 årene. Gapet mellom disse to forteller at også blant lønnstagerne inntektsfordelingen blitt skjevere. I hånd med dette så har vi sett økende mistillit og økende politisk polarisering. Det illustrert på grafen til høyre. Og I 2016 så fikk vi 2 skjellsettende hendelser I mine øyne, og mye omtalt og kjent hos alle. Og det ene var at flertallet av britene sa at nå har globaliseringen kommet langt nok. Vi vil ha mindre økonomisk samkvem med omverden. Og det flertallet var typisk de som hadde lavest utdanning, lavest inntekt, høyest arbeidsledighet, og kanskje også minst å gjøre med verden der ute. Og senere samme år så valgte amerikanerne en president som gikk til valg på et program preget av proteksjonisme, som sa at han skulle gjenreise den amerikanske industriarbeideren ved å handle mindre med andre land. Straffetolle Kina, bygge mur mot Mexico, skrote, reforhandle handelsavtaler som USA var part I. Han var ikke bare isolasjonistisk, han var også klimafornekter. Og det ingen tvil om at klimautfordringene globale og skriker, dette allmenningens tragedie, og skriker etter globale løsninger. Og hvis vi får flere land hvor en stor del av befolkningen føler at de ikke tjener på utviklingen, ikke henger med på utviklingen, så vil de heller ikke slutte opp om de tiltakene som nødvendige. Det tenker jeg, og innenfor rammen av demokratier, dette lettere å få til I Kina, innenfor rammen av demokratier, så det vanskelig å gå til en arbeider og si at jo, vi tar fra deg jobben, fordi vi skal redde livene til ikke-fødte afrikanere. Det får du ikke aksept for. Så uten at man lykkes med å få jobbene og bedriftene med på laget, så tror jeg man vil slite med å få løst klimautfordringene. Og det da jeg kommer til dette, jeg kaller den gode sirkelen, og den helt sikkert forenklet, både statsvitenskapelig og på andre måter, men det jo denne type
gode sirkler vi må prøve å få til. Politikkens oppgave, det å peke ut retning. Det å komme med nullutslippsvisjoner. Det å prise karbon. Det å lage markeder for fornybar energi. Det å nudge, subsidiere, pålegge rapporteringskrav. Da vi diskuterte dette litt sånn opphetet internt, så kom min kollega, en av mine kollegaer som har bakgrunn fra krigsskolen, han sier at en offiser som går for langt foran sin tropp, han blir skutt i ryggen. Ikke bevisst, men i vannvare. Og det noe av kjernen her også. Politikerne kan ikke gå lenger enn det folket tillater dem å gjøre. Politikerne nødt til å ha til å vite at den veien de anviser, mer eller mindre, faktisk mulig. Og derfor også det flere elementer, men det grepet om å ansvarliggjøre investorene, ansvarliggjøre de som sitter på penger, si at nå må dere vite hva slags klimarisiko dere har i porteføljen. Dere må rapportere på det. Dere må få bedriftene som dere eier til å rapportere på det. Har de, som man sier på nynorsk, en viable forretningsstrategi, en bærbar forretningsstrategi, altså gitt at verden skal nå nullgradersmålet, vil deres bedrift overleve? Dette et spørsmål som kullindustri, olje- og gassindustri vil måtte få. Har dere en bærbar forretningsstrategi? Og hvis bedriftene gir dårlige svar på det spørsmålet, så vil investorene si nice, men da tar jeg pengene mine et annet sted. Og så det ikke så enkelt, fordi investorens logikk at jeg kan kjøpe et kullselskap i dag, selv om jeg vet at det dødt om 20 år, hvis jeg får mer penger for den aksjen i morgen. Sånn at dette er ikke tilstrekkelig, men rapporteringen nå anbefalt, og kanskje snart, ifølge Carney, som også talte til FN, kanskje snart pålagt rapportering. Og så vil jo de bedriftene som representerer morgendagens løsninger, morgendagens avkastning, morgendagens kommersialisering, det de bedriftene som får penger, og når de får penger, vil de også utvikle teknologi. Jeg var nylig i Stockholm og besøkte vår søsterorganisasjon i Stockholm, og hadde en presentasjon av, står det her, Northvolt. Og Northvolt, det sikkert noen subsidier involvert også, eller noe kraftoverskudd og så videre, men de etablerer nå en kjempesvær batterifabrikk i Skellefteå, tror jeg det uttales, hvor det blir 2500 nye jobber. Og det gjør de for å betjene en europeisk bilindustri som ser åpenbart, allerede har sett, men også ser, dette komme og trenger mer batterikapasitet. Og da det, for å gå tilbake til det jeg snakket om i stad, da det pull, altså vi dras inn i den grønne økonomien, og det ikke push, vi dyttes ut av den svarte økonomien, uten at vi har noe annet å gå til. Og teknologi, litt politikk som jeg sier, det noe teknologi som for umoden, for kostbar, hvor investorer, bedrifter ikke klarer å regne det hjem, ok, da trenger man subsidier, men det selvfølgelig også mye kommers. Bedriftene der for å tjene penger, og bedriftene i denne sammenheng klimas beste venn. De også selvfølgelig klimas verste venn, hvis de får feil signaler, men de også potensielt sett klimas beste venn. Så skal jeg si, jeg snakker litt sakte nå egentlig, men det går fint. Ja, veldig god tid, ja. Ok, det fint. Da tar vi litt vann. Vanligvis snakker jeg mye fortere, men da jeg også mye mer stø på innholdet, så nå... Og så tilbake til dette med usikkerhet. Og usikkerhet kan målbæres på mange ulike vis. Dette bare en måte å spile ut det vi står overfor. Her ser dere en rekke oppegående, kompetente miljøer, som alle sammen lager baner for CO2-utslipp og tilhørende baner for BNP og energiforbruk og så videre,
ut fra beste skjønn og litt ulike forutsetninger. Så og bak disse så ligger jo liksom masse ulike forutsetninger om for eksempel teknologi, om for eksempel politikk. Så vi våre bedrifter, vi som nasjon står overfor betydelig usikkerhet knyttet til hva slags teknologi som kommer framover. Det har stor betydning for bæreevnen til mange av våre bedrifter og hva slags politikk som vil bli ført framover. Og nå det vel ett år siden så kom klimarisikoutvalget med sin rapport hvor de forsøker å systematisere all den type risiko vi står overfor som nasjon, de direkte virkningene og de indirekte virkningene. Og på den ene siden den fysiske klimarisikoen. Denne uken har DN skrevet om Gjensidige som har gått til sak mot eller gikk til sak og tapte mot Nord-Fron kommune som tillot den ene boligen å bli bygd opp etter at flommen tok den og så ble den tatt av flommen en gang til fordi dette kom hyppigere enn man hadde sett for seg. Vi kommer til å se mer diskusjoner om dette, altså og økte kostnader, forebygging og vedlikehold, redusert oppvarmingsbehov, det for så vidt en positiv effekt av klimaendringene, økt produksjon i primærnæringene, vi blir varmere, vi kan produsere mer, og økt kraftproduksjon. Nå har jeg ikke med meg den illustrasjonen der, men gjennomgående så de store taperne på klimaendringene, de befinner seg i de fattige landene, ikke i de rike landene. Og det også noe av utfordringen man står overfor, dette spørsmålet om internasjonal solidaritet. Indirekte virkning, ja, høyere konfliktnivå internasjonalt, endrede migrasjonsmønstre, endrede matvarepriser. Som man skriver om i journalisten, eller vitenskapsjournalisten, i denne vår ubeboelige planet, så vi jo allerede vitne til klimaskapte kriser. Altså, krigen i Syria delvis relatert til sviktende livsgrunnlag i det området. Og vi kan godt oppleve, eller vi kommer til å oppleve, at hvis deler av jorda blir mer ubeboelig, hvis det blir mindre tilgang på vann, mindre tilgang på dyrkbare arealer, så vil vi oppleve større konflikt og større utvandringstrykk fra de områdene, som vi vil kunne merke også i vår del av verden. Så brukte klimarisikoutvalget mye plass på det de kaller overgangsrisiko, altså veien til nullutslippssamfunnet via ny teknologi, via ny politikk, redusert verdi av våre petroleumsressurser, økt verdi av norsk vannkraft, og de peker også på muligheten for klimarelaterte søksmål. Vi sitter med et oljefond på over 9000 milliarder kroner, Hvor kommer den formuen fra? Jo, den kommer fra å ha solgt karbon til resten av verden over mange, mange år. Og redusert verdi av fondet hvis det går dårligere rundt oss. Så hjem igjen og til norsk virkelighet. Jeg holder på kanskje 10 minutter til, da, hvis siden det ikke var så akutt. Men bare hold på. Ja. Ok, hva er virkeligheten vår? Jo, vi er jo en økonomi som har seilt til de grader i medvind gjennom mange, mange år. Mange faktorer som ligger bak vår velstandsvekst. Handel en av dem. At vi har satset på markedet en annen. At vi har gode velferdsordninger. At vi har høy grad av tillit en tredje. Men det ikke noe tvil om at vi har seilt ekstra skarpt de siste 20 årene, og kanskje de siste 50 årene, med oljealderen. Og fram til nå, en at det litt mye informasjon på denne grafen, men vi skal ta det trinnvis. Disse blå søylene her, de viser endringen i oljepengebruken. Alt her i prosent av fastlands-BNP. Så ved inngangen til årtusene så var oljepengebruken drøye prosenten av fastlands-BNP, nesten 2 år kanskje. Og nå den ca. 8% av fastlands-BNP, og ca. 1/5 av statsbudsjettets utgifter, de dekkes fra, ikke av
oljepenger direkte, men av avkastningen på oljefondet. Og det har vært utrolig lett å drive budsjettpolitikk i Norge. Det har vært medvindsalas hele veien. Så, og dette reflekterer da delvis, eller ikke delvis, det reflekterer at oljeinntektene våre har vært høye. Mørke blå her oljeinntektene. Dette også i prosent av fastlands-BNP. Her har vi ligget på 15-20% i året. Og derfor har dette grå her, noen snakker om oljevirksomhet som en elefant i rommet. Jeg snakker ofte om oljefondet som en elefant i rommet. Dette grå her, oljefondet, har vokst kraftig. Da vi selvfølgelig på høyre akse og ikke på venstre akse. Så vi her og nå oppe på et nivå på, vi begynner å nærme oss tre ganger, vi er på tre ganger verdiskapingen i fastlandsøkonomien. Hva skjer framover? Jo, framover så blir vi flere eldre. Neste tiåret vil to av tre nye innbyggere være over 65 år. Det riktig å kalle dem nye, for de her allerede, men... Men det nesten ikke noe vekst i befolkningen i arbeidsfør alder. Vi befinner oss i en del av verden som allerede har et høyt verdiskapingsnivå, og dermed, som tallene viser, lav verdiskapingsvekst. Og, sier regjeringen, oljealderen går ubønnhørlig mot slutten. Ikke som en konsekvens av en vurdering knyttet til klima, men mer som et resultat av hva man tror vi har igjen av utvinnbar olje på norsk sokkel. Så disse oljeinntektene som var høye her, og da lå oljeprisen over 100 dollar fatet, og ramlet kraftig da oljeprisen havna under 30 dollar fatet, og har kommet litt opp igjen, de kommer gradvis til å gå mot null, ettersom Nordsjøen tappes for utvinnbar olje. Og det oljefondet som har vokst raskt til nå, kommer til å vokse tregere framover, og etter hvert begynner å avta som andel av samlet verdiskaping. Og tilsvarende så vil uttaket fra oljefondet, denne røde linja, altså den røde linja av forlengelsen av det blå, den vil vokse mye svakere framover, og etter hvert begynne å avta som andel av verdiskaping, samtidig som gamlisene, meg selv innbefattet, kommer til å stå for en økende andel av utgifter knyttet til pensjoner. Og dette det som Finansdepartementet, i hvert fall i tidligere omganger, kalte for haikjeften, det økende gapet mellom økte utgifter til pensjoner, fallende inntekter fra oljevirksomheten. Samme ble vist til i perspektivmeldingen. Der var det årlige finansieringsgapet, inndekningsbehovet 5 milliarder kroner. Litt mindre på de siste beregningene, men kjernen her uansett at vi bor i et land som egentlig står foran trangere tider framover. Altså hvor det kommer til å bli større kamp om kronene, hvor vi må i større grad snu og vende på skillingen, effektivisere i offentlig sektor, jobbe for å få flere inn i arbeidsmarkedet, slik at vi får mer verdiskaping og høyere skatteinntekter. Men det kommer selvfølgelig til å bli krevende. Og så kan man gjøre den hypotetiske øvelsen og si at nå kutter vi den inntektsstrømmen her, og da vil oljefondet vokse mye svakere, eller avta tidligere som andel av verdiskapingen. Og så vil denne røde linja bikke raskere ned, og gapet, finansieringsbehovet, vil bli større. Så skal jeg umiddelbart legge til at elefanten i rommet er jo der. Men som jeg pleier å si om det, altså, dette er penger som ble hentet opp i lyset da vi var her. Det er ikke nødvendigvis sånn at det bare er, og Knut Anton var inne på det samme, det er ikke bare nødvendigvis de som var her da oljen ble hentet opp, som har retten til de pengene. De pengene tilhører like mye kommende generasjoner, og som enhver som har hatt en bankkonto vet, at du kan bare tømme den bankkontoen en gang. Og i dette tilfellet så vil det utsette omstillingsutfordringene, men vil ikke fjerne omstillingsutfordringene. Og hva kan vi gjøre? Som jeg sa, 0,1% av de globale utslippene. Et bitte, bitte lite land. Og det kan gi en slags følelse av avmakt. Altså det ene er selvfølgelig som vi gjør, å slutte opp under internasjonalt samarbeid, så langt vi kan gå med entusiasme, klimasamarbeidet med EU. Noen av oss mener jo her at vi burde gått all the way og også blitt medlem. Vi kan bidra med
kraftutveksling. Vi kan bidra til å utvikle grønne verdikjeder. Og vi kommer også, jeg vet at nå synker popularitetsratingen min en takk eller to, men vi kommer også til å være en forutsigbar leverandør av olje og gass noen ti år til. Og kanskje mange ti år til. Og jeg skal komme litt tilbake til det poenget der. Men i lys av det jeg snakket om tidligere, så er noe av det viktigste vi gjør, og nå snakker jeg om næringslivet, men også Norge, jeg vil si to ting her. Det ene er at vi er nødt til å erstatte de jobbene som forsvinner med nye jobber, nye gode jobber med høy verdiskaping, og ideelt sett som et resultat, som jeg sa, av pull og ikke push, at vi henter dem over. Vi bruker den ingeniørkompetansen som er i de karbontunge næringene til å bygge nye næringer, og ikke dytter dem ut uten at vi har noe annet å gå til. Og så har jeg nok ikke all verdens tro på at verden ser til Norge og sier «Å, så flinke de er», men jeg har tro på at vi kan bidra til å utvikle noen teknologier, at vi kan vise at et lavutslippssamfunn er mulig, at vi kan peke på løsninger som kan handle om mobilitet, som kan handle om bosetting, som kan handle om hvordan vi bygger husene våre, etc. etc. Og dette er ikke hva skal vi si, kjernen i det arbeidet vi holder på med i NHO nå, men det er en vesentlig del av det arbeidet vi holder på med i NHO. I fjor så la vi fram en perspektivmelding, og den perspektivmeldingen, fet blekke, nesten 400 sider, riktig nok en del bilder og sitatuttrekk og andre greier og sånn, men en rapport som vi fikk mye ros for, som ga en nok så bred beskrivelse av det utfordringsbildet Norge står overfor. Klima er selvfølgelig nevnt som del av det. Men vi pekte også på globalisering, deglobalisering, digitalisering, aldringen og så videre og så videre. Og formålet med det arbeidet vi gjorde i fjor, det var å bygge en felles virkelighetsforståelse. Og det bakenforliggende formålet igjen der, det var at vi mente og mener at det er mange der ute som ikke forstår den betydningen, den rollen næringslivet har. Vi kan ikke bare gå ut og si at næringslivet er viktig. Vi må vise at vise hvorfor næringslivet er viktig, hvorfor næringslivet er bedriftene, er deler av svaret på de utfordringene vi står overfor. Og nå er vi i gang med neste trinn i den trappa, det vi kaller veikart for fremtidens næringsliv. Jeg er ikke så glad i begrepet veikart, men inntil videre så er det det vi har. Hvor vi forsøker å se på hvilke næringer er det vi kan ha et potensiale for å utvikle i Norge. Jeg tror ikke vi kan plukke vinnere, men jeg tror vi kan peke på noen relative fortrinn vi har, og kanskje kan vi peke på noen felles utfordringer disse næringene har, noen felles politikkhindre, med sikte om at man kan bidra til denne pull-effekten, altså skape de nye næringene, de rene næringene, men ikke bare, og hente arbeidskraft og kompetanse over. Og så er jo neste trinn i trappa er gjennomslag for den politikken vi mener er viktig. Og så har vi en visjon her ute i 2050. Jeg skal alltid ha en visjon, og den visjonen kan kort oppsummeres med at vi bor i et av verdens beste land i dag. Og vår visjon er at det skal vi også gjøre når vi kommer til 2030, 2040, 2050. En visjon som jeg tror de fleste vil dele. Foreløpig har vi bare fått en sånn, kall det en sånn twistpose, en smakebit av ting som SINTEF leverte i sommer, hvor de kom med eksempler på verdiskapingsmuligheter som vi har i Norge. Autonom og grønn skipsfart, dette er en, nå holdt jeg på å si elektrisk, men jeg er ikke sikker på om det er, men det må jo være noe elektromotor inni den der, men altså en, ok, bortebane. Men det er ingen folk ombord, og det er ikke noe karbon som brukes. Verdikjede for batterier, biobaserte drivstoff, LNG, utvinning av mineraler, utnyttelse av helsedata, farmasøytisk industri, og listen kunne selvfølgelig vært mye, mye lenger. Og så må vi, og det var vel også, sa vel også Knut Anton, at ikke sant, vi er når vi, i festtalene våre, og jeg ser liksom også når politikere skriver innlegg, så har de vært på en eller annen produksjonsbedrift. De har vært et eller annet sted som produserer noe fysisk, hvor de kan ta på seg sånne plastetter og blå
blå plastsokker og gå rundt og se på maskiner. Og det en ekstremt viktig del av verdiskapingen I Norge. Men det kommer til å være en avtakende andel av verdiskapingen I Norge. De fleste av oss kommer til å drive med tjenesteproduksjon. Dette tentative beregninger vi lagde I forbindelse med denne perspektivmeldingen I fjor, og det en av flere mulige illustrasjoner, men industri og vareproduksjon kommer til å stå for en fallende andel av vår verdiskaping. Det tjenester vi skal drive med. Og et eksempel, men det jo selvfølgelig et eksempel med en betydelig bismak, det jo at turisttrafikken globalt den har økt med 4% årlig. Mye raskere enn det private forbruket. Og bismaken selvfølgelig at mange av disse forflytter seg med fly, og det foreløpig ikke en særlig god måte å forflytte seg på. Så kommer vi til det litt mer politisk trøblete tema. Men overskriften ikke tilfeldig valgt. Altså disse, de jobbene vi har I olje og gass I dag, de uerstattelige. Hvis dere ser figuren til høyre, så har dere mørkeblå her. Det sysselsatt I ulike næringer. Lyseblå søylene viser bruttoprodukt I ulike næringer. Her har vi olje og gass. Det ca. 50 000 stykker som leverer en verdiskaping på 600 milliarder kroner eller der omkring. Det 12 ganger så høy verdiskaping per hode som det vi finner I helsesektoren. De jobbene helt uerstattelige. Og så selvfølgelig ikke dette fordi at de som jobber I olje og gass ekstremt mye smartere, så mye smartere enn de som jobber I helse. Det skyldes at dette representerer at vi tar ut en naturressurs. Det grunnrente, så å si, mer avkastningen fra en naturressurs. Men det likevel illustrerende for at vi kan ikke ha noe håp om at vi får nye jobber som byr på den samme verdiskapingen og for den del de samme skatteinntektene. Og til venstre så har jeg tatt med oljevirksomhetens andel av eksportinntekter av statens netto statens netto kontantstrøm som andel av statens totale inntekter av investeringene. Og av fastlands BNP fastlands Norge. Og man regner med litt ulike regnestykker her, men altså man regner med at det I hvert fall innpå 200 000 mennesker I Norge som direkte eller indirekte jobber I oljevirksomheten, enten I virksomheten eller leverer til oljevirksomheten. Iris Institutt I Stavanger hadde et anslag før oljeprisen falt på 330 000. Det favnet også mange av de som jobbet I eksportindustrien relatert til olje- og gassvirksomheten, og de to tingene henger naturlig nok sammen. Og det ikke bare de som direkte I olje og gass som høyproduktive, men det også mange I leverandørindustrien. Jobber med høy produktivitet, høy verdiskaping, som betaler høye lønner. Og vi erstatter ikke de over natten. Og så til det som fikk Mork til å snu, og jeg skal være uhyre varsom med å opponere mot et solidt faglig arbeid. Men vi likevel da, altså I hvert fall spørsmålstille. Dette viser andelen karbonenergi I verden. Det noe 2040, noe 2050 som dere ser, basert på en rekke ulike analyser. Og dere ser at dere ser at fortsatt så utgjør, eller vil sannsynligvis, karbonenergi utgjør en vesentlig del av energimiksen når vi kommer til midten av dette 100-året. Spørsmålet hvem det som skal levere den olje og gassen, og som jeg sier her, noen kommer til å etterspørre det. Vi kommer fortsatt til å være I posisjon til å levere det. Vi leverer noe sånt som denne grafen her viser andel av global oljeproduksjon, denne av global gassproduksjon. Vi en liten produsent, men slett ingen ubetydelig produsent. Vi har 2% av oljeproduksjonen, vi har 3% av gassproduksjonen. Her ser USA, Russland, familiebedriften Saudi-Arabia. Og det klart at fjerner man 2% I et marked som ganske, hvor det ganske tett samsvar mellom tilbud og etterspørsel, lite på lager og så videre, så vil det ha priseffekter.
mindre olje, norsk olje og gass vil bety høyere oljepriser og redusert etterspørsel og økt lønnsomhet I fornybar energi. Spørsmålet hvor store de effektene blir. Og hvis effekten blir at lavere norsk gassproduksjon erstattes av amerikansk skiferoljeproduksjon, så har man ikke nødvendigvis vunnet noe. Vi tror det kommer til å være en rolle for norsk energisektor også fremover. Denne illust, når vi snakker om norsk energisektor, så ser dere at der vi leverer energi til verdensøkonomien, primært olje og gass. Vi jo en fornybar nasjon. Vi dekker brorparten av vårt eget kraftforbruk med strøm. Men det vi har av samlet strømproduksjon lite opp mot den kraften vi henter ut fra Nordsjøen og eksporterer. Og eksportandelen på kraften vår liten. Men likevel så kan vi tenke oss at når EU skal dekarbonisere, ha mer vind og sol, solenergi som kun kommer når sola skinner, og vind, kun når vinden blåser, så trenger de mer reservekapasitet. Da trenger de norsk vannkraft, de trenger norsk gass, de trenger norsk hydrogen. Så der har vi en rolle å spille. Vi har 50% av Europas vannmagasinkapasitet, og vi kan kanskje få mer betalt for kraften vår ved å være dette batteriet, dette fysiske batteriet. Og når man har tatt de lavthengende fruktene på å kutte utslipp, så vil jo kostnadene ved å ta de siste tonnene med CO2, de vil bli stadig høyere, og det vil øke lønnsomheten I CCS, altså karbonfangst og lagring, og åpner for mer kommersialisering og oppskalering av det. Nest siste, og man starter med grafen her. Dette det som produsert på norsk sokkel til nå. Det det man grovt anslår at vi har igjen som ikke produsert. En del av dette jo ikke oppdaget heller. Mye av det ikke oppdaget. Og vi ingen tilhenger av at man skal sette en dato. Denne beslutningen om hvor mye man skal investere, hvor man skal investere, den kommer oljeselskapene til å ta, og den oljeselskapene nødt til å ta, hensyntatt den risikoen de vet de står overfor. Den risikoen som knyttet til at de kan stå overfor en høyere karbonpris, at de kan stå overfor et helt annet marked fremover. Men å sette en dato og si at nå stenger vi, uten at du har et alternativ for de som jobber I næringen, risikerer bare å spisse disse frontene, og ikke nødvendigvis gi de store klimagevinstene. Dette kommer jeg sikkert til å få I trynet på. Og så det selvfølgelig også når man snakker om langsiktig risiko, oljeselskapene har en kort tilbakebetalingshorisont. Stort sett så investeringene nedbetalt etter 6 år I gjennomsnitt. De hensyntar selvfølgelig den klimarisikoen som ligger i fremtiden. Ok, nullutslippsvisjonen tilsier at avkarboniseringen haster. Da trenger vi lønnsom teknologi. Jeg tror det den eneste lønnsom, kommersialiserbare teknologi. Bedriftene på laget. Myndighetene må vise vei. Her hjemme. Minker handlingsrommet. Det kommer til å bli større kamp om kronene. Vi trenger nye, grønne jobber, men vi kommer også til å trenge olje- og gassjobber noen tiår fremover. Det må oljeselskapen selv vurdere hva som lønnsomt, hva som fornuftig, og vurdere den risikoen den møter. Tusen takk skal du ha. Du må bare stå, og så det jo veldig kjekt at man kan få noe inn med teskje av og til. At ikke alt skal være på 10 minutter. Så det synes jeg var veldig kjekt at du kunne være med på nå, Dørum. Tusen takk. Men det var et spørsmål du skal få før du liksom slipper unna her.
Jeg bare leste, først så sa du dette med popularitetsrating. Her hos oss har vi ikke det, heldigvis. Her hos oss så inviterer vi bare for å dele kunnskap, og så kan folk være enige eller uenige. Nok om det, men jeg leste en artikkel i Financial Times her forleden, en ukes tid siden, kanskje to. Det er altså denne investorkoalisjonen Principles for Responsible Investments, som sier at, og der Martin Skanke i Norge som skrev klimarisikoinnstillingen i Norge, han styreleder der, og de sier at rundt 2025 så kan de se for seg at klimaendringene har blitt så synlige og skremmende at veldig mange land kan komme til å innføre disruptiv politikk, altså streng klimapolitikk over natta. Det ønsker man jo ikke, man vil jo heller at det skal skje veldig, veldig velordnet, men ser du også det som en mulighet hvis branner, tørke, matmangel, at dette slår inn? Ja, altså, ja, det vil jeg jo ikke utelukke. Altså, jeg tenker at, og med all respekt for de som nå måtte sitte i salen, ikke sant? Jeg tenker når jeg leser MDGs program, at her er det ganske mye som mangler på å få til bærekraftige løsninger for klima. Ikke sant? Det er veldig gode intensjoner, men det er en politikk hvor hensynet til verdiskaping og jobber og dermed aksept er nesten fraværende. Men jeg skjønner også de mange som stemmer på MDG fordi de føler at dette her blir mer og mer akutt. Og man trenger ikke gå til 2025. Altså, vi er jo på mange måter allerede her når vi ser på mange av konsekvensene. Og som sagt, jeg tror ikke den politikken vil bære helt fram. Altså, men spørsmålet mitt var mer på en måte, hva skjer hvis det kommer veldig mye disruptiv politikk, streng klimapolitikk på en og samme gang? Ikke sant? Og så, det vil du ikke, liker du ikke dere i NHO. Nei, ok. Jeg kan ta det nå. Men og hvis mange nok, for å komme med de spørsmålene i møte, hvis mange nok føler at dette går ikke veien, så vil de gjøre altså treffe de mer abrupte tiltakene, si at nå må etterspørselen ned. Nå må vi dempe eller fjerne økonomisk vekst. Som sagt, vår del av verden, jeg tror det er ikke noen krise for mange av oss. I andre deler av verden, helt umulig å se for seg at det vil bli akseptert. Og så til ditt spørsmål. Ja, for våre medlemsbedrifter, og alle norske bedrifter som sitter der og lurer på om de skal ansette eller enda mer bygge en fabrikk eller kjøpe en maskin som skal stå der i 20-30 år, så er det å vite hva slags rammevilkår de har over den perioden, det er helt sentralt. Og derfor er også det som man gjør med å vise vei, peke langt der fremme, og si at vi skal dit med troverdighet, ja, da er det også lettere for bedriftene å se at jo, men der ligger det en kommersiell mulighet i batterier. I som Hydro nå gjør, og lage, eller i større grad satse på, eller vise frem karbonfri aluminium, eller resirkulert aluminium. Og da kan de som stemmer MDG også gå i butikken og si at den sykkelen jeg kjøper, den skal være karbonfri aluminium. Den skal ikke komme fra Kina, men den skal være produsert av norsk aluminium. Dette kan vi komme tilbake til. Takk skal du ha. En applaus til, men du må bare sette deg her, du, rett og slett. Da